Hei, da sitter jeg her midt i kongers hjem Trondheim på resten av det som en gang var Kongsværets borg, altså Sionborgen. Sion som i kong Davids by og borg, eller høyden Sion i Jerusalem, altså den israelske moderkirken. Og bare 2 kilometer i luftslinje herifra så finner vi den katolske Nidarosdomen, som i Vatikanet Roma, altså den underordnede faderkirken. En byste av kong Sverre ble hugget inn på veggen av Nidarosdomen rett bak meg her. Riktignok så er en kopi av bysten som henger her den dag i dag, fordi originalen befinner seg inne på Bispemuseet rett ved siden av her. Og årsaken til at vi finner en byste av kong Sverre hugget inn på veggen av romerske katolske Nidarosdomen, er fordi at presteviede kong Sverre ut av Færøyene i ledtog med birkebeinerne ut av Sverige bygget kong Sverres borg for å forsvare Nidarosdomen, altså faderkirken, imot de pågående borgerkrigene i Norge på det aktuelle tidspunktet. Før Sverre ble konge av Norge tok han kontakt med den ledende opprørsflokken i Norge, birkebeinerne. Disse sto uten høvding etter at Øystein Møyla hadde falt i slaget på Re. De tok Sverre til høvding, og han viste seg raskt som en taktisk dyktig hærfører. I løpet av kort tid greide Sverre å få seg selv hyllet som konge på Øyratinget. Men det tok flere år før kongemakten endelig var sikret. De første årene var Sverre og birkebeinerne i konstant bevegelse. Flokken ble sett på som uromakere av allmuen, og det var få som trodde de hadde noen sjanse til seier. Sverre ble kronet til konge av Norge på Kongsgården i Vestre Jøtaland 13. mars 1177 i det som i dag er Munkedal kommune i Göteborg-området. Göteborg som er Sveriges Jerusalem, som Trondheim er Norges Jerusalem. Hjerter av varige fremdyrkede nasjoner i sterk motsetning til hovedstedsprinsippet, som kun har vært veiledende i overgangen fra vann til land. I samme periode som Sverre ble kronet i Sverige, pågikk korstogene mellom det hellige landet Jerusalem og Jøtaland, som beskrevet i trilogien om tempelridderen Arn, hvorav svenskene fikk innsatt en dansk konge i tidsområdet hvor Sverre ble kronet. Noe som gjør at vi allerede fra 1177 og tidligere begynte å skimte konturene av det moderne skandinaviske hierarkiet ut av England via Danmark. Kong Sverre hadde 3 borger i Norge i løpet av perioden han var konge fra 1177 til 1202. Den eldste i Kobbervik Karmøy, Sverres borg i kongers hjem Nidaros Trondheim, og sist Sverres borg i Bergen. Selv om Sverre innledningsvis var den sterkeste forsvareren av den uavhengige faderkirken ut av Roma, ville han etter hvert heller ha en nasjonal kirke med kongen som overhode. Men biskopene ville tvert imot bevare den uavhengige kirken der de kun sto i underordningsforhold til paven. Denne konflikten ved at Sverre ønsket å overstyre faderkirken i Roma, og dermed også moderkirken i Jerusalem fra lokalt nivå, altså fremskynde prosessen av å komme til det nye moderlandet globalt, gjorde han kjent som folkekongen som talte Roma samt Jerusalem midt imot. Sverre ville med andre ord til nasjonen Norge sånn ca. 830 år før det var fysisk mulig, etter de globale arbeidsskissene først lagt til grunn i Jerusalem og Roma med røtter tilbake til Egypt.
I denne sammenhengen kan vi faktisk trekke paralleller til John F. Kennedy, som ville det samme for Amerika tidligere enn det var gjennomførbart på 1960-tallet. To sterke, folkelige menn som begge var forut for sin tid. Hvor det i lys av dette også kan være sannsynlig at kong Sverre ble drept for sin fremsynthet. Sverre klarte å gjøre slutt på borgerkrigen i Norge via Tunsberg-Viken før han døde i Bergen i en alder av 50. Før dødsfallet skal Sverre ha rådet sin sønn og tronarving å gi etter for Romakirken og Jerusalem. Kong Sverre-dynastiet styrte Norge frem til den offisielle unionen med Sverige i 1319. Den som er så dum at han lar seg villede, la han bli villedet. Dette er et gammelt latinsk uttrykk som tilhører maxims of law, altså en etablert sannhet hugget i stein på vegne av landets lov som har brukt vannets lov, religionene, som virkemiddel for å komme til en ny befolket verden. Ruinene av Kong Sverres borg står her i dag som et symbol på den hellige gral, representerer veien til evig liv, moderlandet og det ubyggende norske hus, mens den praktfulle Nidarosdomen står der og minner oss på forrige tidsalders mørke, forplantningsprosessen og troens steg for å komme inn i det hjertestyrte himmelriket på jord. Nidarosdomen kontra den nakne grunnmuren av Kong Sverres borg står der som nyanserte symboler og representerer både villedning og ledning i skiftet fra vannets lov til landets lov og de blanke arkene. To sterke symboleffekter på hver sin ytterkant. Nidaros for det gamle og Sion for det nye. Side om side her i hjertet av verdenshistorien og kongers fødested.